Da ønsker vi velkommen hit til Vassinga Kunstis, runde to i Eliteserien. Gjestene lag Ullevål har kommet hele veien til, til Mjøndalen. Og vi kan vel starte med gjestenes lagoppstilling, Bent? Ja. Der har vi Brage La i mål, Jesper Gadderud, Ola Skåre, Greger Svenn, Joel Emanuelsson, Jonas Tjomsland, Fritjof Alestrøm, Jesper Bergersen, Fredrik Bakken, Brage Falk Milde. På benken har vi Kasper Kamfjord, Mikkel Hartberg, Christian Bakken, Jonas Gåre, Sebastian Helgaker og coach Sondre Hammerstad. Mjøndalens lag. Der har vi Petinemi i mål, Thor Erling Tveter, Stefan Mar Oddgeirsson, Kristoffer Askheim, Eirik Andersen. Vi har Vershagen på Haff. Gunnerud, defensiv midtbane. Eirik Åsli, Bendik Gomerud, Alexander Serov og Andrei Anufrenko. På benken har vi Kevin Lauritsen, Johan Barbo, Christian Førde. Eller kanskje Mats? Kanskje Mats Førde. Christian Førde, han dømmer vel. Han dømmer i dag. Adrian Faye og Mikael Lersbryggen. Coach Amundsen. Ja, det blir en spennende kamp i dag. Dommere, er jo hoveddommer i dag, er jo da Christian Førde. Han har med seg Joachim Grothaug og Sebastian Tunvold som meddommer i dag. En bra, en rutinert dommertrio som skal dømme dagens kamp. Men jeg tror det vi får se en jevn, fin kamp i dag, Andreas. Det er jo to lag som vanligvis står godt til hverandre, og ofte ganske tette kamper mellom Ullevål og Mjøndalen. Det har vel aldri vært en kamp hvor resultatet har vært gitt på forhånd her. De fleste kampene pleier å være både tette og tøffe, så jeg gleder meg til dagens kamp. Mm. Og Mjøndalen og forutsetningene for dagens kamp er jo litt sånn ulike for laget, for Ullevål hadde jo en kjempestart mot Redd hjemme. Slo Redd hjemme i serieåpninga. Mens Mjøndalen fikk en liten omgang juling på den andre siden elva på søndag. Som tilskuer i elva på søndag, det var ganske tøft å se på, i hvert fall første omgangen. Jeg håper de tar med seg det de viste i andre omgang inn i kampen i dag. Mm. Hvor de turte å stå litt grann høyere og holde litt mer i ball. Prøve å få til noe eget spill. Ja, og jeg forventer vel kanskje et litt annet kampbild i dag også, for Solberg er jo et lag som vil gjerne styre kamper og ta tak i kamper. Mens da Ullevål er, altså de har blitt mye bedre i sitt offensive grunnspill de siste årene. Men de er nok som aller best når de ligger og forsvarer seg. Dagens kampsponsorer er Norsk Tipping, Thon Hotel, Salming og Gjensidige Forsikring. Hva tror du er siste ord fra kaptein Kristoffer Askheim i ringen hos Mjøndalen? Nei, jeg tror altså kampen mot Solberg på søndag, der kom Mjøndalen egentlig ganske dårlig gang i kampen. Altså Solberg fikk satt press på Mjøndalen etter bare, egentlig Mjøndalen startet med ball og ble satt under press fra første sekund. Så det å komme i gang bra i dag, det å få satt et eget grunnspill og få ta tak i kula og få litt selvtillit, det tror jeg blir helt avgjørende i dag. Så tror jeg også det, Ullevål er jo også et kontringslag, altså de er jo veldig sterke defensivt og gode til å utnytte motstanders feil. Så det at laget har balanse i laget i dag, tror jeg blir også veldig viktig. Men da er vi i gang. Ullevål spiller helt hjem for å bygge opp angrepet.
Mjøndalen går litt høyere i dag, Andreas, enn de gjorde mot Solberg siden. Går tror, noen meter høyere. Det tror jeg er veldig, veldig lurt. Ja. Kom i gang, få i gang skøytegangen tidlig i kampen. Ikke bli tilskure på egen hjemmebane. Ja, det tror jeg er veldig lurt. Få i gang aggressivitet, liksom. Ja, det tror jeg er lurt. Og særlig starten av kampen, så vil det nok kanskje gå og trekke seg litt bakover. Her ser vi Ullevål bruker litt tid i oppbyggingen her, og prøver å bearbeide Mjøndalen litt nå. Litt sånn Serov som kommer i bra press der. Han kom veldig høyt opp da, men det handler også om å balansere litt i styringen og ikke bli for ivrig der. Ja, så der ser du de prøver en flip, så det blir litt strekk i Mjøndalslaget der, og men flippen er til Mjøndalen, for heldigvis som Mjøndalen, litt upresis. Så jeg ser at Mjøndalen har egentlig ganske bra kontroll på den situasjonen. Over til Erik Andersen som blir litt stillestående. Jeg synes Mjøndalen stiller seg litt opp i litt dårlige situasjoner. Det er en feilpassning av Zero. Det er viktig å ikke bli stillestående nå. Der ja, spiller vårt ut av en litt presset situasjon. Bra løst av Bendik der. Ja, fikk i hvert fall kommet ut av en sånn trang situasjon. Så Mjøndalen sier, nå får Mjøndalen litt åpninger og litt space her nå. Så kommer, men som jeg snakket litt om på forhånd, at det er viktig å ikke bli feilvendt. Og da Erik Andersen slurver litt der med dårlig tilbakespill. Det tar seg litt dårlig tid, men nå er vi rettvendt, og nå får vi se om... Så det er viktig å vinne tilbake ball når vi mister den. Det er utrolig viktig i bandy. Bra jobb av Mjøndalen nå. Sånn, så vi igjen ikke prøver å bli feilvendt nå. Bra, Erik. Da har vi Andre Janne Forenko som liker å gå rundt og prøver ofte å lage corner i de situasjonene, og det klarte han. Andre er utrolig dyktig på akkurat det han gjør der. I en situasjon som er helt ufarlig. Går rundt, vipper opp i kroppen på motspiller. Får corner fra høyre. Og corner fra høyre, Andreas, det tror jeg er en av de tingene Mjøndalen kommer til å score en del mål på i år. Det blir spennende. Serov som får den her på første. Ups, det var en bra mulighet. Corneren kom kanskje en halvmeter langt ut, så han fikk ikke gått ordentlig inn og rappa på den. Så, men vi så jo det mot, mot Solberg også, at corner var store sjanser. Ja. Mjøndalen hadde 9 cornere, satte 2 mål. Mm. Prosentvis er jo det bedre enn fjoråret viste. Ja. Hvor mye lå vi på da, Andreas? Sånn, sånn røffelig. Det var vel ikke noen sånn kjempesesong cornerstatistikkmessig i fjor? Nei, i fjor så hadde vi 8 cornerskåringer. Og 119 muligheter. Ja, ser vi Serov igjen. Prøver å gå rundt og lage corner han også. Nå er det viktig, Eirik, å vinne den duellen. Der er Ullevål vanligvis farlig i de fasene i spillet som vi er nå. Og der er vi litt i undertall. Men heldigvis så vender de hjem. Ullevål roer ned og prøver å bygge om spillet på nytt. Det er en sånn situasjon som vi snakket litt om i starten der. Det som blir viktig for Mjøndalen i dag, det er at når vi går til angrep, sånn som vi gjorde der, at vi ikke tømmer oss med for mye spillere, at vi har balanse i laget selv om vi skulle miste ball. Klarte vi heldigvis å jobbe inn den situasjonen igjen. Vi, som sagt, vi ligger nå 10-15-20 meter høyere i dag enn vi gjorde mot Solberg. Det er gledelig å se at vi også ser et Mjøndalag som jobber noe mer sideledd, ja, og ikke rett opp og ned, som det ble tendenser til sist. Med Tor Erling Tveter som... som slår ballen utover... jeg vet ikke helt hva Tor Erling driver med der, men... men ballen går til innslag for Ullevål. Litt slurv. Fortsatt Ullevål som får
CS Ullevål kanskje er enda flere folk som bidrar i defensiven i egen oppbygging. Nå blir det farlig for Mjøndalen hvis Bendik Sørensen er nøye der. Det er synd. De forsøker å nå Serov der. Jeg synes vel kanskje egentlig at Bendik Sørensen, som er et ekstremt godt gjennombrudd, kanskje kan ta den sjansen selv. Der har han muligheten til å utfordre. Han har også et veldig godt venstreskudd som han kan gå og rappe på der. Men samtidig så vet jo det at Serov, han er, det er gunstig å finne Serov i de posisjonene der, og der er det veldig ofte mål. Han lager seg selv målsjanser ut av veldig lite. Ja. Og sagt, nå går vi veldig, veldig høyt. Dette, ja. Så det gjelder å komme tilbake. Vi ser at Ullevål blir stresset av det høye, høye presset til Mjøndalen og, og flipper på en mann i angrep der. Ja, den synes jeg kanskje Tor Erling kan slippe. Den er egentlig, den går egentlig helt hjem, men det er litt dårlig kommunikasjon bak der, så han velger å stoppe den ballen. Så pleier den nye keeperen vår, Pete, å være flink til å snakke i de situasjonene der. Så må ikke bli for rett på oss her også. Bra, Erik Andersen, som vinner duellen sin der. Det tror jeg blir nøkkelen mye av kampen i dag, det å vinne dueller og på en måte... Det er det som er ofte styrken til Ullevål, det der duellspillet deres. De pleier å være tett oppi og, og ikke gi mye rom. Flink til å presse etter når, når motstanderen er feilvent også. Bruker vi litt tid til å bearbeide nå. Bendik Sørensen velger å gå hjem igjen, og det er viktig om Mjøndalen nå, som du gjør nå. Holde litt i ballen, bruke litt tid, bearbeide litt. Ikke gå på første hver gang, som vi pleier å si i bandy. Da har vi Andrej som går ned. Vi vil jo helst egentlig at han er høyest opp mulig i banen. Det er der han er best. Flipp fra Erik Andersen. Ser du? Pent flipp. Ja, fantastisk passning av Erik Andersen der. Og ser du tidlig, og overraskende han flipper. Og så er det kanskje ikke en bra flipp, men klart, jeg tror ikke nummer 19, Gadderud, er kjempefornøyd med å ikke treffe den som, ballen som Libro. Kan hende han tenker litt ekstra på den. Men Serov gjør ingen feil av denne keeper. Det er, han er vel kanskje... Han er i, på topp tre i Norge i de situasjonene der. Nydelig og veldig bra åpning for Mjøndalen nå. Det er å vinne ballen igjen nå. Så har vi Erik Åsli som jeg tror rekker den, ja. En fin variant tilbake til Erik Andersen. Bra overblikk der av Åsli. Bruker vi litt tid igjen, det er bra. Prøver å bygge opp et eget spill. Ja, Johan Barbo som har kommet inn på midten. Det blir litt misforståelse med han og Nikita, men Nikita er en smart spiller som løser opp det. Det er Barbo som skal gå rundt og prøve å lage en corner. Ups. Åsli som er bra oppi der. Men nå er det viktig at vi er i balanse. Der ligger vi... Ja. Der ligger vi, men der skyver vi laget litt langt. Hva skjedde der, Andreas? Det var en passning fra Emanuelsson som ble stoppet av hoveddommer Christian Førde, så det blir en dropp på midten. Jeg må skylle på dårlige briller. Det er lov å skylle på dårlige briller. Ja. Det var, og kanskje litt dårlig lys på vasenga. Mjøndalen fortsetter det høye presset. Nå ser vi at Mats Førde har kommet inn på topp for Andre Janne Frenko. En spennende ung spiller i Mjøndalen. Ja, stor fart. Som har mer en sånn reindyrka spissrolle. Nå bruker Mjøndalen litt tid. Og det tror jeg er lurt av Mjøndalen. Og ikke bare... Også mot Solberg så ble det veldig mye på første hele tiden. Ny flipp fra Andersen. Det blir litt kort, men Førde får den med, men Ullevål overtar.
Og det er akkurat i de legene der, som sagt, så det er viktig at vi er heldigvis en dårlig dropp av Ullevål. Vi ser også Ullevål i forhold til når vi møter Solberg, da. Så de gjør en del mer feil enn det Solberg gjør, og da gjør at vi vinner ballen oftere. Det er jo i utgangspunktet to lag som ikke er vant til å styre alle matchene de spiller. Ja. Så det blir spennende å se hvordan utviklingen i kampen blir. For jeg tror det er to lag som har lyst til å holde i ball i dag. Ja, det ser du. Vi bruker litt tid, og det tror jeg er veldig lurt. Ja, spesielt Mjøndalen, som sagt, som hadde da en litt tung kamp nå, får litt selvtillit. Det er Barbo som prøver å trene om Serov der. En fin passning i lengderetningen av banen, ja. som fort kan bli en målsjanse. Og det er jo de situasjonene er Serov veldig farlig hvis han får ballen der foran motstander. En fin flipp. Hvis han får ballen foran forsvaret, så er Serov utrolig teknisk til å dra seg gjennom på små flater der, på et stillestående forsvar. Erik Andersen har vært veldig aktiv hittil i dag. Barbo, litt slurvete passning, men heldigvis var det en annen som var der. Bra spill nå, Mjøndalen. Vi får satt opp gode passninger til Nikita. Han er veldig balltrygg og sikker og god skøyteløper. Nikita Versagen har vært en fin spiller å få inn på høyre half. Ja. Spiller med god fart. Også gode flipper vanligvis. Han ble akkurat litt for kort ved serien og kom på et veldig fint løp der nå. Og ser på Bendik Sørensen nå. Den er flott passning. Førde, det er feil side for Førde vanligvis, men det blir nesten en corner. Det er synd at ikke det er Andrej som får den, for Mats har et veldig bra venstre skudd. Men han får den ut i høyre skuddvinkel. Det er ikke hans sterkeste side. Fint dropp av Ullevål. Ja, vi blir veldig stillestående i midten, om det heldigvis vinner ballen. Ja. Det er Bendik Gombre som vinner ballen og velger å ikke ta kontringa. Og det ser i Mjøndalen gjør nå at det er litt sånn avventende nå, og det... Jeg tror det kan være lurt av Mjøndalen å få Ullevål til å jobbe litt og få litt selvtillit i laget. Bra, Stefan. Andersen er vanligvis veldig sikker, men det er litt skummelt å bli stillestående der. Det er Adrian Faye som er tilbake inn etter et par hvileår. Hatt et veldig bra comeback hittil i år. Det er Bendik Sørensen som setter på litt storfarta og velger å gå den veien, ja. Kunne kanskje valgt å gå rundt og lage en corner der. Men det er litt morsomt å gå den trange veien også. Ja, der ser vi Mjøndalen presse godt etter balltapet og vinner tilbake ballen. Vinner tilbake ball, og det er nøkkelen i veldig mye her nå. Det kommer Adrian Faye som prøver en lur liten stikkball til Bendik Sørensen. Det blir en brukbar sjanse for Mjøndalen, men det er... Mjøndalen fyller opp ganske bra i boks nå, synes jeg, Andreas. Vi har ganske mange mann oppe når vi får en mulighet nå. Det er et veldig stort steg fra i fjor. Ja. Og nå kommer... Viktig markering foran. Bra. Ops. Det er klassisk Ullevål-bandy. Men Nikita Versagen som er veldig farlig i de legene der når han får kontre og ser hva han velger å gjøre. Man kan gå vel selv, tenker jeg. Det er bra forsvarsspill av Ullevål der, Andreas. Veldig fin styring ut på kanten. Ja. Man kunne også brukt Andrej ut til høyre der tidlig. Og vil Andrej ha litt ball han også, så han går ned fra spissrollen og ned og henter litt. Der er det ingen. Det har de antageligvis snakket om i garderoben også, at når Andrej faller ned for å komme i spillet, så må en midtbanespiller ta plassen til Andrej, og det var jo... Bendik Sørensen er som på en måte gikk på et bra... Bendik Sørensen misset den taklingen, og det kan bli et skjebnesvangert. Heldigvis en
Da blir det litt, der satser vi litt mye på å vinne ball i midtbaneleddet, og så bomber vi en takling, og så blir det veldig store rom der. Sånn, heldigvis en, for Mjøndalen, en offside. Ja, Tjomsland kommer i en fin fart i midten av banen, ja, ja. Og vinner mye is der. Men det er unggutten Helgaker som heldigvis for Mjøndalen er litt tidlig inne og blir stående i offside. Ja. Det kunne vært en stor, stor sjanse for Ullevål. For der Mjøndalen er i ubalanse. Vi ser en dårlig passning av Ullevål. Så må vi begynne på nytt. Nå kjører Mjøndalen veldig høyt i presset nå og prøver å vinne ballen gunstig. Og der... Opps, jeg vinner. Det er litt skummelt å mene her når det går så høyt og bommer. Det er antageligvis også noe som har blitt tatt opp i garderoben, at med feilvent så skal vi trykke etter. Ja. Og det ser ut som vi får til i dagens... Nå tømmer Mjøndalen kanskje litt mye på. Er det... Andrej som går rundt og vil gjerne lage en corner igjen, tenker jeg. Men han får for hard touch. Vi har passert et kvarter, 16 minutter av første gang, Bent. Ja, jeg synes det har vært en helt jevn kamp. Mjøndalen har vært litt farligere og litt mer litt førende lag. Men vi ser at Ullevål er farlig når de går gjennom. Opps, da flyr dommeren litt i veien. Og det er klassisk Ullevål. Ullevål har vanlig, tradisjonelt sett veldig gode i sånn du kommer rundt på kant og inn foran mål. Så her ser han som er nede og henter. En fin passning tilbake til Andrej som prøver å vippe. Litt vanskelig løsning, Andrej. Som, ja, i situasjonen vi snakker om med Andreas, det er kanskje bedre å heller begynne på nytt igjen i stedet for en såpass sjansebasert passning. Minimere risiko i det man gjør, så blir det litt tryggere for alle rundt i hvert fall. Ja, har vi Nikita Varsagen, flott passning til Serol, som får en corner. Nydelig, rak, fin passning til en nesten stillestående Serol. Men vi vet det at Serol innenfor 16, det er alltid farlig. Det er skummelt. Nå får vi se om... Du slipper korna kanskje noe lengre nå. Det blir lengre. For Erling Tveter. Vi er litt sent inne på retturen der. Men det var et bra treff av Tor Erling. Men det blir stoppet på strek. Ser her igjen. Stoppet i muren. Bra mur i Ullevål-laget der. Det er Ullevål vanligvis gode på. De er gode på de situasjonene. Det er flott brudd av Mjøndalen igjen. Mjøndalen vinner ballen gunstig nå. Men ser og velger å begynne på nytt, og det er fornuftig i den situasjonen der. Opps, Eirik Andersen som slår ballen rett til corner. Det har vi egentlig ikke råd til. Det får vi håpe for Mjøndalen sin del, at den corneren ikke blir veldig farlig. Og det er jo dessverre også for Mjøndalen fra Ullevåls høyre side, hvor da Jesper Gadderud, nummer 19, har gjort en god del mål i år. Både treningskamper og i første kamp nå mot Reddy. Langt bak, god mur fra Mjøndalen der også. God mur fra Mjøndalen, og som Pete er i målet og får tatt returen. Men det blir jo lagt da på fjerde-femte skytt på Jesper Gadderud, som er den beste høyre skytteren til Ullevål. Men det er alltid godt å få se på Nikita nå. Farlig. Så er det jo Andrej som vil ha ny corner, kanskje. Men det er heller en passning feil vei. Der er Mjøndalen heldig. Ja, det kunne vært en farlig overgang. Mjøndalen er viktig å ta tak i ballen igjen. Nøye med passningsspill i oppbyggingen. Andersen igjen med flip. Den er fin! Og det er så nære som det går an. En passning fra Serov til Andrej som nesten får ballen på åpent mål. Snakk om 10 centimeter, Andreas. Den passningen var ferdigskåret. Det var bare målet som manglet i den sjansen der. God flipp.
starter rakt i banen. Synes kanskje Ullevål har vært litt usikker, altså Smjøndalen, det har ikke vært sånne overlange flipper heller, det har vært liksom sånne spretteflipper som har gått gjennom forsvaret til Ullevål. Smjøndalen har skapt nå ett mål og fikk også nå en 100% sjanse på samme type fra Erik Andersen da. Mjøndalen roer ned igjen. Ja, litt feilpassning. Dette er Erik Åsli. Det er alltid skjebnesvangert. Ny corner til Ullevål. Ja, igjen en unødvendig corner som vi slipper på egen feil. Og det kan bli skjebnesvangert i sånne jevne, tette kamper, det å slippe til unødvendige corner. Vi får se om de gjør den samme varianten igjen. De har også en variant på første noen ganger med litt snapp. Får vi se, den blir... Ups, den gikk over. Det var en... Vi så spilleren var litt ubalanse der, og var klart over mål. Det er vanskelig å skyte corner når ballen kommer litt langt ut. Ja. Så... Hadde nok vært bedre av Nikita Vershagen med en flott passning til André, som har et elendig mottak. Som kunne vært en virkelig stor målsjanse hvis han hadde fått et bra ballmottak der. Jeg synes også Eirik Åsli har kommet mer med i kampen i dag. På søndag så var han veldig anonym. Nei, en av Mjøndalens absolutt beste spillere. Sånn sterk skøytløper, utrolig god defensivt. Enorm motor. Det er veldig gøy å se Eirik på treninger. Mm. Og det er gledelig å se at han kommer mer med i kampen også. Ja. Nå er det lite folk. Der kommer det litt folk foran målet. Jeg ser dem som prøver en kanon, men ser om vi klarer å lage en corner. Oi! Det er der du ser, sånn som Eirik der, og sånn som André var god da, en par ganger i sted. Nå kommer det i situasjonen, det å få med seg en corner. Nå kan det, får vi se om vi er i balanse. Det blir en kontering i stedet. Ja, vi er ganske bra med der. Ullevål går vel også ned vil ha en corner for å få en corner der. Ja, det ser jeg også som rutinert av serien. Får en lite kakk i ryggen, ramler. Det er Ullevåls... nyervervede Emanuelsson som er mye av hjernen bak det som har skjedd så langt i kampen. Han har mye ball. Har mye ball, en klassisk svensk haff, ballsikker haff, som er det ser som en solid forsterkning. Absolutt. De trenger en som kan styre spillet og sette i gang angrepene. Og André som er å jage litt frem igjen. André har vært litt så uheldig nå i dag. Hatt litt dårlig ballmottak. Ved et par avgjørende anledninger. Bra, Barbo. Viktig der å se på kropp og ikke på kølle. Og bra spill av Ullevål. Rolig, Tor Erling. Frislag til Ullevål. Ja, det kommer litt undertall i forsvaret der, men Ullevål skaper heldigvis for Mjøndalen ikke noen stor målsjanse på. Nei, det starter med at Mjøndalen slipper Ullevål for lett inn i midten. Her også synes jeg det er rart at vi ikke har noen som trykker. Nå er det farlig hvis Eirik Åsli velger å ta den. Men hvem er det som er med på den da? Jeg synes det er litt rart kanskje at vi ikke tar den overgangen, Andreas. Ja, der er det skummelt å gå tilbake når Ullevål ikke er på vei hjem. Ja. Fin ball av Vershagen, men Serov misser mottaket. Men jeg tror i sånne kamp som i dag at får vi de mulighetene til den overgangen der, så må vi ta de. Det er to lag som spiller veldig på overganger. Og da blir man i undertall når man presser for hardt etter. Så går Ullevål litt enkelt forbi oss, og det blir en dårlig avklaring av forsvaret. Vi går ut i farlig zone, men vi får renset unna. Ullevål kommer igjen på høyrekanten bredt og prøver å gå rundt. Ja.
viktig at det også den yttermidtfelteren på den sida er behjelpelig der med Haff og Bekk. Og vi andre som er nede og henter, og hvis vi er litt nøye nå, så kan vi få et fint angrep, for nå er Ullevål litt ubalanse. Det er Faye som kommer rundt, og der er han. Faye er en luring der vanligvis. Og corner. Det er et bra angrep av Mjøndalen igjen. Da har vi andre, Anne Frenko, som får den, som vanligvis er her sikker i de skuddlegene der, men treffer da keeper og ny corner for Mjøndalen. Det var jo farlig forrige gang der. Da var det Tveter, nummer 9. Kommer nok langt bak den her, tror jeg. Ja, hvis ikke det er Nikita. Corneren var igjen litt langt ut. Det ble en slapp ja. Corner. Corneren er en meter for langt ut, så du ser Nikita går inn for å ta corneren, og så kommer corneren litt grann bak han igjen. Bra, Erik Andersen. Eirik har hatt en god kamp start, i dag. Ja, veldig god kamp i dag. Nå er det farlig, men der er Serio vanligvis god. Der er det Bendik Gommerud, er det det, eller er det Faye? Det er i hvert fall et langskudd fra Serio som blir en retur. Nei, det er Bendik som setter den returen. Bendik Gommerud kommer fint og setter returen der. Ja. Så det viser hvor farlig ikke riktig det er i bandy. Er du på 20 meter og ikke har noe annet å gjøre, skyt. Og følg på. Ja, og gå på retur. Det er vanskelig for keeperen med de tjukke handskene de har og sånn nå. Og ikke minst kanskje, Andreas, det skal ikke være litt sånn at det er klart det lyset som vi har på vassenga. Det er ikke det enkleste for keeperne å stå i. Det er ikke det. Så det får vi se. Nå blir, tror jeg, matchen nå, blir det helt avgjørende nå om, sånn som for Ullevål sin del da, få 2-1, det blir viktig for kampen. Jeg tror hvis Mjøndalen nå skulle få neste mål, da tror jeg kampen er, da har Mjøndalen en kjempestor fordel. Så det neste mål i kampen nå, Andreas, blir veldig avgjørende. Det blir spennende å se om Ullevål setter inn et støt her nå siste kvarteret for å få det med målet. Det er litt slapp markering av Mjøndalen der nå. Ny corner. Ja, der er vi, synes jeg, vi er litt sløve rundt den dødballsituasjonen. Og plukker ikke opp da en gul spiller i veldig farlig zone. Og de får laget en litt for enkel corner. Vi har 3-3. I cornerstatistikken, ja, ja. Null mål for Ullevål. Jeg tipper nummer 9 nå. Nei. Nå er vi med igjen da, Barbo. Det blir en ny corner, fordi Johan Barbo var for tidlig ute. Men det som er viktig der nå, som var litt dumt nå, var at han gikk ut, og så slapp han litt mye av. Det er viktig å fullføre. Ja, feilen er allerede begått, så ja. det må man stå i. Ser vi PT er ute og diskuterer med Kristian Førde, og mener vel kanskje at det var noe ureglementert som skjedde på kommerflagget. Ja, at det var en finte der. Det er viktig corner for å ta den corneren her nå. Det var viktig for Mjøndalen at den ikke satt. Det var en god rus der. Vi kommer bra i, som jeg sa, det var Bergersen nå. Mjøndalen har en fantastisk god ruser i Stefan Olgersson. Så både han og Kristoffer Askheim lå veldig fint der i vinkel. Det så ut som det var Kristoffer som fikk ballen på seg. Han var i hvert fall veldig nysgjerrig på hvor han ble av. Ja, så de lå veldig, veldig fint der og dekka veldig store, fine, store rom der. Sånn, det er bra start der nå. Vi ser på Vershagen som går og søker en avgjørende passning. Kanskje litt noen ganger litt teit på sånn som der og slå den avgjørende passningen når vi er litt i ubalanse. Ullevål har veldig god styring på Vershagen der også. Ja. Fem mann som leder ut mot vante, og da er det lov å snu hjem. Ja, jeg synes han burde gjort det i den situasjonen der. Det var så litt mot Solberg også. Han kanskje overkant mange avgjørende passninger i stedet for å, sånn som Mjøndalen har vært god på hittil i kampen i dag, til å være litt tålmodig. Bruke litt tid, bearbeide litt mer.
Det er litt den russiske bandystilen, den å kjøre. Kjøre på første, det er de ofte litt glad i, mens det er mer den svenske modellen som mange lag i Norge spiller nå, som er mye mer med bearbeiding. Veldig bra av Mats Førde der. Så sikker passning tilbake nå, Mats. Det er bra. Veldig bra jobba av Mats Førde der. Viser hvor viktig det er at også toppspissene gjør en god defensiv jobb. Absolutt. Defensiven starter. Så nå er vi i ferd med å tømme oss litt. Da er det litt heldigvis en bra passning. Det er Nikita igjen som prøver en overraskende flipp. Som blir litt for kort. Så der er vi litt, der er vi tre mann spilt av. Helt tomt i midten. Ja, ja, Ullevål ja. Får en kjempesjanse. Oh. Det er faren ved å slå. Altså, de flippene, det er veldig viktig at de heller er litt for lange. Litt for korte. Det blir ofte kontring imot ja. På for korte flipp eller langpassning, eller hva man kaller akkurat den varianten. Mm. Det er viktig at vi ikke blir feilvente nå, at vi fortsetter å opp og trykke. Og gjør ting helhjertet, det er viktig. Det er Johan Barbo som tar seg lett forbi. Bra, Johan. Kom igjen, nå er det viktig å tørre å fullføre. Den er jeg faktisk nesten litt usikker på, men den så... Ja, dommeren står jo mye bedre plassert enn oss, men vi ser den her igjen nå. Den var grei. Bra dømt. Barbo ser jo selvfølgelig ikke det at det ser å være offside der, ellers hadde han hatt en kjempemulighet å gå selv der. Ullevål er flinke. De holder ro i laget selv om de ligger under 2-0. De vil bygge opp sitt eget spill. Ja, de virker ikke stressa. Ikke i det hele tatt. Nei. Og det er det moro å se for kampen. Det er veldig bra å vinne igjen. Vi får se på Serov igjen. Der er Serov nære på igjen. God redning av Brage der. Ja. Serov får ballen dessverre for Mjøndalen på sin svakeste side. Selv om han skyter bra fra... Ops, der er vi heldige. Litt... en litt unødvendig farlig situasjon. Hva skjer nå? Dommeren blåste veldig hardt i fløyta der. Det ble vel offside uansett om han vil eller ikke akkurat den situasjonen der. Ja. Så det er Stefan Oddgeirsson som er en sterk spiller. Så kanskje vi spiller vårt litt sånn unødvendig inn i situasjonen der som vi heller bør bruke litt tid og ikke gå på samme side som vi begynner. Det er jo veldig mye av det bandy handler om. Flytte motstanderlaget. Ja, der ligger vi bedre defensivt. Der ligger midtbanen i bra balanse og får styrt spilleren ut. Og Ullevål må vende hjem igjen. Vinner vi den ballen? Veldig bra. Det er Bendik Sørensen som plukker opp, som akkurat som en def midt skal gjøre. Han har tatt den nye rollen på defensiv midtbane veldig godt. Så vi, Nikita og Bendik Omru som kommer nå. Nå er det tørre å kjøre helt rundt nå. Bra. Og så lager corner. Få noe med. Ut av... Og Nikita Vershagen som avslutter med tennisskudd over. Det hadde vært en spektakulær scoring, Andreas. Nok en fin sjanse. Nå ser vi et langkast fra Ullevål. Tor Erling, det tok jo på kølla der. Jeg... Ja, han er sikkert Tor Erling. Han er det, men vi ser igjen at trioen til Mjøndalen bak blir helt flate. De står oppe hverandre i situasjonen. Litt dårlig samarbeidsvilkår der, og det er for lite prat om hvem som går på ball og hvem som sikrer. Ja, for det er ingen sikring. Så den kan fort sprette igjennom hvis det blir... Og særlig da Tor Erling velger å bruke kølla og ikke kropp i den situasjonen der. Så. Men heldigvis om Mjøndalen så er han... bombesikker i de situasjonene. Fin passning, men igjen dårlig mottak av André Jannifrenko. Hatt en 3-4 veldig svake ballmottak nå, som litt overraskende.
Ullevål prøver å sette tempo i ballen og går rundt der. På venstre siden. Ja. Bra forsvarsspill, og viktig nå, Erik Åsli. Ja, altså, mener han har jo en, altså, Nikita Versagen som ofte støter opp høyt på siden der, og gjorde det nå og bomma, da ble jo etterlot seg et stort rom. Men Ullevål tar med seg ballen hjem igjen og begynner på nytt. Og det er 10 minutter igjen av første omgang nå. Mjøndalen leder fortsatt 2-0. Egentlig ganske velfortjent. Oi, oi, oi. Pent gjort. Den tror jeg skal gå ut. Jeg tror ikke han når den. Jeg ser vår keeper Pete er veldig langt ute der, Andreas. Ja, han er rutinert. Han vil ha tempo inn i Mjøndalens favør igjen, slik det kan se ut. Ja. Er rutinert. Og det er Nikita Versagen som går ut fra haffen og inn sentralt for å hente ball. Giver Nikita igjen litt, som vi snakket om i sted, Andreas. Kanskje en utrolig god spiller, men trenger kanskje ikke å slå sånn sjanse-drømmepassning hver eneste gang. Nei, og den blir i tillegg mot feilvendt spiller, så den vinner vi ingenting på. Ja. Kommer Erik Andersen, har han bestemt seg nå, Erik? Han prøver selv. Ja, han hadde langskudd mot Ørvold Horsle fra samme sted, men denne gangen skjøt han utenfor. Erik Åsli, som er veldig bra oppe i situasjonen der. Fantastisk løst. Ja, så Erik Andersen, oi, straff! Det bør vel være en straffe. Han blir jo felt, der vi ser her. Erik Andersen der kommer igjennom og blir tatt der, skubba bakfra i det han skal, akkurat i det han skal... skyte, i min bok soleklar straffe. Det kunne i hvert fall vært i nærheten av straffe, ja. Som sagt, hadde spilleren vært på siden og taklet, så hadde det vært annerledes. Men han kom spillet, i og med at spilleren kommer rett bakfra i rygg, så er det en ulovlig takling. Men det er dommerens plassering er muligens litt dårlig i den situasjonen. Det var heller ingen store protester på banen. Så det var ikke det. Nå ser vi det veldig godt herfra i vår kameravinkel. Ja. En rutinert spiss, Andreas, der. Kanskje han hadde ramlet til og med. Kan han hadde funnet isen med begge knærne. Ja. Bra, Serov. Veldig bra jobb nå. Andrej som roter bort ballen igjen. Synes Andrej har hatt en litt variabel kamp i dag. Vant at han har et bra ballmottak og sikre driblinger. Og Bendik Omru som mister skjæret. Bendik Sørensen vinner ballen. Men nå er Mjøndalen litt i ubalanse. Bra Pete som har en god redning der. Hadde nok kanskje gått utenfor, men den står veldig bra i vinkel der, Pete. Ja, kaptein Kjomsland som kommer og får et skudd fra kant. Det er en veldig stor sjanse til Ullevål. Kanskje, Andreas, Ullevåls største sjanse i dag? Absolutt den største sjansen som de har fått avsluttet. De har jo hatt et par ganger de har kommet rundt på kanten, som også kan bli store sjanser. Ja, ja. Som gjennom der nå kanskje har åpnet seg litt opp. Litt større strekk i laget. Og litt viktig å ikke bytte litt mer side. Jeg synes vi spiller vår. Det er Stefan Oddgersson som spiller seg selv opp i en dårlig posisjon der. Han gjør det vanskelig for seg selv. Men vi ser også Ullevål presser høyere nå på slutten av omgangen enn de gjorde i starten av kampen. Så hvis vi snakker om i sted, Andreas, altså, nå Mjøndalen nå begynner på ei side, og så fortsetter på samme side, i stedet for å bytte kant. Og da blir det enkelt for Ullevål å legge press på oss. Nå får vi se. Og nå kommer det lang corner på Gadderud igjen nå. Tipper den blir... Ups, den kommer inn i fart inn der. Det er vel nummer 6, kaptein Kjomsland, som kommer i stor fart inn og skyter. Men ballen går utenfor. Så det er viktig at Mjøndalen tar kontroll på kampen igjen nå. Serov som vil hele veien nå. Tror han har løst på en corner der, Andreas? Han prøver seg på en corner. Han får ikke det. Da er det viktig at Mjøndalen er i balanse igjen nå.
Andre Janfrenko er på, prøver å støte på. Nå er vi litt i, vi ser det er litt strekk i laget vårt nå. Tjomsland tar stort ansvar i Ullevål-laget og prøver å få i gang eget spill her. Ja, Jonas Tjomsland er en skikkelig spillemotor. Godt trent, stor fart og er en spiller som alltid vil ha ball. Det er alltid bra å ha i lag, det å ha spillere som vil ha ballen ofte. Der er vi, skal vi ha bra styring på spilleren der. Så hvis vi klarer å vinne, det er flott å komme inn andre. Nå har vi muligheten, hvis du spiller ballen der nå. Nei, han velger å gå for skudd i stedet. Kunne spilt ball der til Bendik Gommerud, men velger å gå ut i vinkel, men André har litt lav fart i den situasjonen og blir plukket opp. Ja, skudd til side for mål, og Ullevål får sette i gang igjen mot et etablert Mjøndalen. Ops, der har vi Nikita igjen som støter, både Kristoffer og Nikita støter ut. Begge to opp og spiller, og det blir et kjemperom. Heldigvis er Tor Erling Tveter som libero. Skyver over i det rommet og klarer å dekke i hvert fall delvis. Det var en kjempesjanse for Ullevål. Ja, det er altså noe Mjøndalen sånn strukturelt må snakke litt om pausa, det at både bekk og haff på samme side kan ikke gå opp der i samme situasjon. Og det er en nydelig passning! Der. Nei, det kan det ikke være offside. Ballen går jo bakover. Det var mål, ja. Fantastisk gjort av Serov der. Fin flipp av Versailles først. Se, fantastisk bra. Nydelig mål. Så Nikita Versailles, det er et rent russemål. Flott flipp til Serov, som tar med seg ballen, er iskald. Og legger den på blank kasse for André, som bare kan putte ballen i mål. Bra lukta av André der, som lukter den målsjansen og stuper inn. Fyller på, fyller på mål, fyller etter. Skåret noen hundre mål, André, og sikkert en del av akkurat den type mål der også. Klassisk goalgetter-mål. Så nå blir det viktig for Mjøndalen nå. Nå er det igjen tre minutter, eller cirka to minutter til pause. Det å holde 3-0 nå, og ikke gi Ullevål energi nå. Bare være balanse, ikke gjøre passningsfeil nå. Den har satt seg mye på flipp nå. Nydelig flipp igjen. Det er nære, ser også. Vi ser Ullevål virker som de sliter litt med flippene til Mjøndalen, Andreas. De blir stillestående i forsvar. Ja. Noe som gjør at jobben til Serov, selv om han er der oppe alene, at han får sjansene. Ja, for Serov er jo ikke Norges raskeste spiss. Han er veldig ballsikker og smart i bevegelsene, men det er klart det virker som han får overraskende god plass. Han får mye is i bakrom. Ja. Og der støter vi på unødvendig av Bendik Sørensen der, og vi får kanskje utvisning på den. Ja. Den ville vel ikke vært veldig overraskende om vi fikk den der. En litt sånn litt ufarlig situasjon egentlig som vi nå ser jo ikke vi sitter inne i studio og ser ikke matchen live, så vi får ikke med alt. Bendik klarte seg unna han. Dommeren var snill med Mjøndalen i den situasjonen, og det takker vi for. Lag en corner der nå, så den, corner, flott. Ny corner. Ja, og det, med den corneren der, så bruker Mjøndalen litt lure nå, bruker litt tid. Så glir omgangen ut til en, nei, vi rekker ikke det. Vi ser hvem vi får. Ups, André. Oi! Der får du et gullege. Da er det viktig for Mjøndalen å være. Der fikk André et kjempelege på fjerde skytt der, som helt upresset. Men bra mur av Ullevål igjen. Vi går til pause med etter en spennende første omgang. 3-0 til Mjøndalen.
Hva tenker du om den første omgangen vi har sett, Bent? Jeg synes Mjøndalen har vært det beste laget, det må jeg si. Det har nok kanskje vært noe jevnere enn 3-0. 2-1, 3-1, Mjøndalen har vært effektive. Ullevål har slitet med flippene til Mjøndalen. Vi har skapt mye på flipp. Det Mjøndalen må jobbe med i annen omgang nå, det er å bli enda mer nøye med passningene, og ikke by Ullevål inn i kampen igjen. Det tror jeg det blir det viktigste. Absolutt. Vi så jo et Ullevål-lag som kom best i gang i kampen. Ja. De seks første minuttene var det mye Ullevål-ballinnhav. De prøvde å bearbeide, men de møtte et Mjøndalen-lag som kanskje sto noe høyere i banen enn det de hadde regnet med det før kampen. Det så sånn ut. Det ble litt overrasket over det. Så ja. Det blir spennende å se hva andre omgangen kan by på. Det blir veldig spennende å se hva Ullevål gjør. Nå har jo de en mulighet til å snakke sammen. De kommer sikkert til å endre noe. Spørsmålet er om Mjøndalen også endrer noe. Så det blir jo spill mot spill nå i andre omgang. Jeg blir ikke overrasket hvis Ullevål går rakere på i andre omgang nå og prøver å kjøre mer. I og med at Mjøndalen har såpass høyt press at de på en måte prøver å gå seg gjennom presset. Det tror jeg ville gjort i hvert fall hvis jeg hadde vært Ullevål nå. Men det, den som venter, den får se. Og da skal vi ta kanskje en pause. Vi tar en pause her fra Vassenga. Cirka 20 minutter, tenker jeg. Cirka 20 minutter på ismaskinen. Den kan dere jo følge, dere som sitter hjemme i stua. I hvert fall hver gang han passerer midtstreken. Det er en artig TV. Artig TV. Tusen takk for at dere har fulgt oss så langt i kampen, og vi håper å ha dere med også etter hvilen. Vi tar en pause her fra studio.
ser vi at spillerne er på vei tilbake på isen. Lagene bytter side, og vi ønsker velkommen tilbake fra en pause på litt lenger enn 15 minutter. Vi har en ny sponsor på laget. Olsen på hjørnet er med å kåre dagens beste MIF-spiller. Det blir spennende å se hvem som stikker av med den i løpet av andre omgang. Samtidig så oppfordrer vi også til å gi en liten gave til MIF, hvis man har mulighet til det. Hvis man liker det man ser på både på Vassenga og på internett, så setter vi utrolig stor pris på et lite bidrag til det vi driver med hver eneste dag. Vipps-nummer er 12 12 98. Ja, da er vi klar for andre omgang, Andreas. Mjøndalen har jo vært det førende lag i første omgang. Leder 3-0 til pause. Veldig spent nå på hvordan teamtalken har vært i de to garderobene. Mjøndalen har nok vært veldig fornøyd med seg selv. Vi nok prøver å fortsette på mye av det de har gjort. Og så blir det spennende å se hva Ullevål velger å gjøre nå. Det blir spennende å se om Ullevål har gjort noen store endringer, eller om de er tro mot det de kom til Vassenga med. Det virker som at det ikke var noen store endringer i forhold til det som skjedde i første omgang utover omgangen. Presshøyden endret seg litt. Ja. Kanskje de går høyere på Mjøndalen nå fra start? Så får vi også se om Mjøndalen orker å holde det. Mjøndalen har jo vært veldig god defensivt i første omgang. Vinner veldig mye baller. Har hatt et høyt press. Men det er klart det høye presset det koster i 2x45. Og de er veldig spent på altså, om Mjøndalen fortsetter det høye presset, og om de orker å stå i det. Ja, og noe av nøkkelen for å få til det i 45 minutter til er jo selvfølgelig at laget henger sammen. At man jobber i fellesskap, at det er en kollektiv defensiv. Da koster det ikke så mye som hvis man skulle gjort det her en og en. Nei. Så blir det da spørsmålet om Ullevål, som du sier, om de fortsetter med det spillet de har gjort nå, eller om de blir litt rakere og går mer på første og på en måte kjører mer rak bandy da. Det blir spennende. Jeg synes også Ullevål har jo flippet lite. De har hatt en par ganger. Skapt egentlig ganske lite på det. Vi så også litt på slutten av første omgang at det ble litt bakrom på Mjøndalens høyre forsvarsskiv, hvor da både Nikita Vershagen og Kristoffer Askheim er begge to forsvarsspillere som liker å støte opp i rom, som ga et par ganger støta samtidig opp. Og så ble det litt stort bakrom der ute. Tor Erling Tvete var veldig bra ute et par ganger der og kompenserte det. Der tok Libro Tveter ut nok dybde til å sikre. Ullevål har jo også noen muligheter i midten, i senter av banen, hvor vi ser at både de to bekkene og Libroen har stått tett oppi hverandre på lange baller, så den går an å utfordre i andre omgang. Ja, nå har nok altså det er vel kanskje det Ullevål savner mest i år, det er en sånn typisk bakromspiss. De har jo hatt Jesper Sagen der lenge, som har vært en mer sånn typisk spiss. Han er borte nå. Så ja, det blir spennende å se. Det er Mjøndalen som starter med ballen med Andrei Anifroenko, som skår til Mjøndalens siste mål. Og en nydelig passning og mottak fra Serov. En Serov som for øvrig har vært kanskje Mjøndalens beste spiller, synes jeg, hittil i første omgang. Så er jeg veldig spent på i andre omgang nå hva som skjer der. Burde vel Nikita ha fått et frislag, ja, og det fikk han også. Det var en liten fordel der, men det ble aldri en stor fordel. Der ser vi Ullevål gå rett i strupen på Mjøndalens lag. Da ser vi om Mjøndalen kan starte kampen. Det er nære. Erik Åstig som prøver å søke Serov med en rak passning. Mjøndalen går også forholdsvis høyt. Nå raker
Ullevål, ballen i bakrommet en gang. Bra for Erling, veldig bra forsvarsspill der. Se, det blir viktig for Mjøndalen å vinne den duellen der, ikke bli tatt i ubalanse nå. Så det er Bendik Gomrud som vinner ballen og helt over til Eirik Andersen. Som også har hatt en veldig bra førsteomgang i dag, Eirik. Mjøndalen fortsetter å flippe. Og Andrej setter. Der skårer Serov og følte opp den veldig bra. Andrej Anifrenko som bomma et frilege. Veldig bra mottak. Setter den i stanga. Mens da Serov følger opp og får kranglet ballen i mål. Brage gjør seg veldig stor der. Ja. Han velger ikke noe side. Han lar Anifrenko få lov til å velge. Og da, blir man blir usikker? Man blir usikker i det leget. Ja. En fantastisk start av Mjøndalen nå, allerede etter 1,5 minutt. Så får vi se hva Ullevål velger å gjøre nå. De har startet med å flippe. Mjøndalen fortsetter å gå veldig, veldig høyt. Ser om ikke, slipper taket. Det er viktig å... Mjøndalen går knallhøyt opp nå. Så... Og vinner da... Ja, et avventende frislag av dommer. Men det er veldig, veldig bra presspill av Mjøndalen der, Andreas. De kommer høyt opp, og Ullevål får ikke satt i gang spillet sitt. Nei. Mjøndalen. Ullevål har jo da særlig en Jonas Tjomsland som har veldig stor fart, men han har liksom ikke fått kommet løs sånn som han gjerne vil i dag. Nei, vi så litt tendenser de siste 10 minuttene, at han, han meldte seg på. Ja. Jeg vil jo tro at de vil sette opp Tjomsland og Emanuelsson. Ja, ja, og Bendik Sørensen drar seg lett forbi nå. Går inn sentralt i banen. Oi, oi, oi! Mister kontrollen der. Får ikke bestemt seg helt der, Bendik, om han skal gå på skudd eller passning. Nå kommer Ullevål andre veien. Der er vi styrt. Der både Åsli og Bendik Gombrud kommer inn. Der passer bakre stolpen nå. Den går rett i nettveggen. Og PT roer ned igjen. Rutinert keeper PT ser det der. Mjøndalen litt under stress nå. Roer det helt ned. Eirik Andersen vil nede ha ballen nå. Har vært, som sagt, god i første omgang, Eirik. Viktig at Mjøndalen nå får holdt litt ball. Ikke bare Serov sklir lett igjennom. En fantastisk dragning av Serov der. Og bare slippe ballen mellom beina på motstander. Og så får vi de situasjonene her nå, Andreas. Det er overgangsfasene som blir veldig viktige nå. Det ser ut som de har fokus på å være på riktig side. Ja. Og jobbe bra hjem. Sånn, og vi får litt klem på spilleren der nå. Dårlig passning fra Ullevål der. Jeg mener han slipper billig unna i det angrepet til Ullevål. Ja, vi er litt i ubalanse der. Og det... Det blir veldig viktig for Mjøndalen nå, og på en måte ikke gå seg bort med for mange mann nå i angrep. Hele tiden ligger med i hvert fall 2 midtbanespillere. Og det er en nydelig passning. Det er Nikita Vershagin som... Oi. 3 minutter. Nei! Det er så nære det går an å komme. Jeg hadde trodd Nikita Vershagin skulle sette den i det frilegget. Men en fin redning av Brage La igjen. Corner til Mjøndalen. Vi ser om det blir Serov nå. Det er nære. Vi ser hva andre velger å gjøre. Som sagt, viktig situasjon der. Og rolig nå, Stefan. Ja. Der skal han være styrt. Bra forsvarsspill av Mjøndalen. Bra, Tor Erling Tveter som libero der. Frislag til Mjøndalen. Jeg synes Mjøndalen går ganske lett igjennom Ullevål noen ganger, Andreas. De får lov til å skli inn i midten tidlig, gjennom syringa, og da er det vanskelig. Så jo både Bendik Sørensen i stad,
Og ikke minst nå Nikita Vershagin, som sklir veldig lett igjennom. Og det tror jeg Mjøndalen må bare fortsette å utnytte. Da har Adrian Faye kommet inn på midten av Mjøndalen, nummer 19. Og der blir Åsli feil sving, som vi to midtbanespillere spilte av. Defensiv midtbane, ja. Johan Barbo som ja, kommer inn og rydder opp der. Ja, veldig bra Johan der. Unggutten Johan Barbo som stor og sterk spiller. Sterk defensivt, ser du. Slipper ball, bra. Og kan det godt gå litt lengre, Erik Andersen. For der er vi fire mot fire. Vi ser om Jønner Andreas fortsetter å gå veldig, veldig høyt i presset. Tør å stå etter, og det er... Og Ullevål virker som de ikke finner ordentlig ut av det. Nei, de kommer ikke i gang med eget Nei. Spill, rett og slett. Bra, Nikita Vershagin der som står opp, men så må vi backsjekke der nå. Kommer Ullevål rundt på kanten. Veldig bra forsvarsspill der. Ups! Blir stående helt alene på bakre stolpe der. Vi blir ball-watching. Det er Barbo som nesten får takling der, tveter ut. Og så ser vi at Eirik Andersen må skyve over. Vi ser Jonas Gåre som er rutinert der, ja, holder ballen tett på kropp. Ja. Han vet han får straffe hvis han blir tatt. Det er et godt utført angrep når de først kommer over midten. Mm. Det er det som er faren med å stå høyt, sånn som Jønneren gjør da, når de bommer. Så blir det ofte litt større rom bak, og det ble det der. Men jeg tror Mjøndalen vil tjene på å fortsette det samme type spill som de har gjort. De har lykkes så godt med det hittil. Det har de. Og nydelig passning av Nikita Vershagin til Adrian Faye, som kommer rundt på kant. Og Adrian Faye vinner ballen tilbake. Og oi! Det er André Janfrenko som kommer til en avslutning der. Mjøndalen vil ha corner, men dommeren var ikke enig. Kampen svinger nå, Andreas. Du ser, som vi snakket litt om i pausa, at Ullevål går litt rakere i angrep nå. De bearbeider ikke like mye. Nei, de angriper med et høyere tempo enn i første omgang, og det ser ut som Mjøndalen sliter litt med å takle nå i startfase. Viktig for Mjøndalen nå å være rundt. Det er Ullevål, det er tradisjonelt sett gode i situasjonen når vi prøver å lage corner, regner jeg med der. Mjøndalsspillerne virker uforstående til hva som skjer. Dommerne samler seg for å ta en fot i bakken på den, tror jeg. Ja, det blir ikke corner. Ja. Det var meddommeren der som hadde en mye bedre vinkel enn hoveddommer Førde. Og som gir da beskjed til hoveddommer. Jeg ser hva som skjer. Godt dømt av dommerne. Det er fordelen når man har tre dommere. Andersen, litt slurvete legg til Åsli der. Etter å få i gang Åsli enda mer i kampen nå, synes kanskje han kan komme enda mer rettvent og få bruke den enorme farta han har på skøyter litt oftere. Nikita Vershagin som lett kommer seg forbi der nå. Oi, smart. Ops, det blir litt mister litt farta der. Det blir trangt å forsvare seg godt inn i egen boks. Bør enten spille ball der, eller kanskje ikke minst kanskje gå for en corner der i den situasjonen der. Det er Johan Barbo som snapper opp ballen. Barbo har spilt en bra kamp i dag. Han har kommet godt inn. Ja. Både han og Bendik Sørensen, de bytter jo da på å spille defensiv midt. Og har utfylt hverandre veldig, veldig bra der. Og nå støter vi bra. Og jeg mener det er litt ustrukturert akkurat nå. Støter vi oss litt for mye ut av... vi støter litt på i stedet for å gå med. Ullevål får med seg et frislag i en... En farlig posisjon. Det blir spennende å se om det blir skudd eller spill her, Bent. Ja. Nummer 19 er jo da en veldig bra skytter. Og har skjøt på direkte ball. Så der mot muren har vært litt
Ja. Det holdt til et hjørneslag. Ja. Fra venstre denne gang, da er det Bergersen som vanligvis er den vasseste skytteren. Jeg tror ikke førstemann skyter, for da ser du ha motsatt fatning der. Hvis det ikke blir snapp på Bergersen, Bergersen nummer 9 kommer inn i fart. Fin redning av Pete. Ja, veldig sterkt keeperspill av Pete. Som da, og det blir et overraskende utkast. Det er nære. Veldig bra keeperjobb av Pete der, som klarer å holde høyde der. Og stoppe en corner som er helt oppunnet tverleggeren der. Det er en veldig god corner. Ja, vanskelig å forsvare seg mot når spilleren kommer inn i fart. Jeg ser nå... Nå må også Mjøndalen vurdere etter hvert nå om de skal fortsette det høye presset. For den, de siste nå så har kanskje Ullevål gått litt lett igjennom et par ganger. Flott passning igjen. Se Ullevål nå går høyere opp nå, og vi stresser Mjøndalen. Andersen som litt lav fart der, men blir feilvent, men kommer seg ut av situasjonen. Få med seg et frislag og få starte på nytt der, Mjøndalen. Det er litt farlig når vi har såpass lav fart som vi har der, så blir det vanskelig å... Tor Erling Tveter som får litt dårlig tid. Nikita Versagen er vanligvis veldig sikker i de situasjonene der. Flott passning. Bra. Det er Johan Barbo nå til Faye som... Oi! Må vi være med hjem igjen nå, det er kjempeviktig, de overgangene som vi snakket om der, men sier Erik Åsli er veldig, veldig bra med der. Men god passning av Ullevål. Veldig rutinert Erik Andersen der, som bare slipper ballen ut til keeper. Litt mer nøye passningsspillet der, så har Ullevål en fantastisk overgang. Ja. Det er en stor sjanse. Ja, og det er akkurat der Mjøndalen må passe seg nå. At vi ikke går oss bort med for mange mann. Og at vi er skikkelig på i de omstillingsfasene. For du ser Ullevål nå går veldig rakt i angrep nå. Presser høyre og går rakt. Ja. Det har de antageligvis også snakket om i pausen. Ja. De har jo fått tilbake litt av styringen i kampen. Det var som vi snakket litt om også, at Ullevål må gjøre en endring. Og det ser det som det er gjort nå. Ja. Så blir da spørsmålet om Mjøndalen fortsetter det høye presset, eller om de etter hvert går litt lavere og grøter litt mer. Vi ser der, det bommer vi. At vi så bommer både 1, 2 og 3 spillere. Som også sagt, litt skummelt, men nå får vi en kjempeovergang med Mjøndalen nå. Det er Bendik Sørensen som får muligheten, får ikke bestemt seg helt hva han skal gjøre. Flott dropp til Bendik Gommerud som... Blokkert av forsvarsspiller. Bra angrep av Mjøndalen. Det er nære. Men der får vi en overgang igjen. Så vi er litt i ubalanse. Heldigvis for Mjøndalen en dårlig passning fra Ullevål. Men kampen bølger frem og tilbake nå, Andreas. Det har tatt mer fyr i kampen, og det har blitt mer spennende å se på. Det er høyere tempo nå i andre omgang. Oi, oi, oi. En ordentlig feilpassning av... Det er Mats Førde som sørger for en corner. Veldig bra jobba, Mats. Bør gå for et skudd, treffer forsvarer, får en corner. Det blir spennende å se hva Mjøndalen kan få til fra venstre. Ja, det er vel dagens første venstre corner for Mjøndalen. Tor Erling Tveter har jo gjort veldig mye mål i år fra den siden. Blir ikke overrasket hvis han får det nå. Eller er det Bendik Sørensen som... Treffer bra, men like utenfor. Da har vi spilt der første kvarteret spilt. Annen omgang. 1-1 i annen omgang nå. Kampen har åpnet seg veldig mye opp nå. Ja, resultatmessig så speiler det også å spille hittil. Og jeg ser at, som sagt, at... jeg er litt usikker på om Mjøndalen kanskje burde gått litt lavere nå. Bendik Gommerud, den droppen er farlig. Her skal vi bare ha kontroll. Der kjører for Bendik Sørensen en kjempeovergang nå. Det ringer jo en Serov. Ta med Serov som spiller tilbake. Åh, Andrei!
Og drar seg ut på unødvendig dårlig vinkel her, synes jeg, André. Men nok en fin overgang. Ja. Der tar man kontringen hele veien og står i det. Det er veldig, veldig bra. Vi kommer litt for skrått bare i den siste avgjørende lege der. Ellers er det veldig, veldig bra. Og sånn kommer vi til å få flere av nå. Det gjelder bare, som sagt, at vi... Da er Bendik Sørensen som bomber en takling, og vi spiller oss litt ut nå. Som sagt, det er litt... Ja, det er litt morsomt med litt Hawaii-bandy også da, Andreas. Litt tut og kjør må man vel alltid sette pris på. Ja, det er som sagt... Det er det som er litt skummelt med sånn... Med særlig defensive nå da, at vi... Å, det er en nesten fantastisk passning av Nikita Vershagen. Passningen er veldig god, men jeg tror Serov ikke regner med å få den tilbake der. Nei, den ser nesten umulig ut. Så, men som sagt, nå ser vi, går vi litt grann lavere kanskje. Det er viktig at vi stenger midten nå. Slipper Ullevål. Ja, opps, Stefan Olgersson. Unødvendig. Kommer dagens første utvisning. Ja. Det er Stefan som får den. Han er som sagt, vi prøver å takle litt mye nå, så vi går opp og støter oss ut litt mye nå i den defensive spillet. Ja, det er litt høyt i banen til å måtte ta de taklingene rundt midtstreken. Litt mer tålmodig og gå litt mer med Ullevål nå, så kommer en viktig 10-minuttersperiode nå, Andreas. Det blir viktige minutter for Mjøndalen. Inn på bekken så kommer Mikael Lersbryggen, en egenprodusert juniorspiller som er hatt en fin framgang i år. Veldig fin framgang, god i treningskamper. Sterk defensiv spiller. Nå blir det dårlig kast av Peter, men Bendik Sørensen går seg fri til Bendik nummer to, som det ble corner. Eller i hvert fall innslag til Mjøndalen. Iherdig innsats der som skaffer Mjøndalen ballen tilbake. Det er viktig i sånne kamper i dag, sånn, og det å på en måte vinne hver duell. Det blir helt avgjørende nå. Så blir vi litt feilvent igjen. Andersen som prøver på en flipp, men den blir litt kort, og det snakket vi litt om i første omgang. Og Andreas, det er livsfarlige passninger. Når det blir for korte, fordi... Nå slurver vi litt i passningsspillet nå, og det er Erik Andersen på med seg ballen til Serov nå. Da er det viktig at vi, som sagt, som trenerbenken til Mjøndalen roper nå, hold igjen. Det er sterkt igjen av Nikita Vershagen. Få med seg en corner der. Ja. Men som trenerbenken til Mjøndalen roper nå, hold igjen, roper de. Altså, Mjøndalen er en mann utvist. Og at de kan ikke nå angripe med helt ubegrenset antall spillere. Nei, det blir viktig for de som er der ute nå å telle. Vite hvor de har medspillerne. Ja, vi ser på corneren fra høyre her. Eller Serov. Det tror jeg Serov er sugen nå. Serov er sugen. Oi. Sånn, og det er viktig at Mjøndalen ikke spiller på seg unødvendig press nå. Det tror jeg vi gjør litt nå. Vi blir feilvent. Får vi med et frislag der. Ja, blir feilvent og spiller på oss et press som vi ikke trenger å spille på oss. Da har vi Bendik Sørensen som er god på skøyter og god til å gå i åpne rom. Det er viktig nå å la type Nikita føre mye ball. Han er kanskje Mjøndalens mest ballsikre. Da er det bare å gå for corner nå. Jeg tror det er veldig gunstig sånn som Mjøndalen her nå. Sånn som Adrian Faye gjør der. Opp, lage en corner, lage et frislag. Så får vi vilt litt med en mann mindre på banen. Absolutt, og Ullevål også gjør det smart der med å ta et frislag på kanten før det blir farlig.
Mens Ullevål kanskje ikke har klart å utnytte den, det overtallet sitt. Å, det er nære, ser vi. En flott flipp av Nikita Vershagen igjen. Vi ser Nikita Vershagen liker å støte opp veldig fra haffen der. Og nå går Tjomsland. Der henger vi ikke helt med i Mjøndalsforsvaret. Det som ja, redder den. Ja, vi blir veldig stillestående i midtbaneleddet der til en, til en, til en Jonas Tjomsland i veldig, veldig stor fart. Nå kommer det en ny bølge. Vi passer på skudd nå fra Bergersen. Kampen er inne i en avgjørende fase nå, Andreas. Det blir spennende å se hvem som... hvem som kommer ut av de neste 10 minuttene med det beste spillet. For ja. Mjøndalen sin del, så tror jeg de må roe ned og ta tak i ballen. Ikke minst litt mer passningskvalitet der, Erik Andersen. Litt tryggere passning, ja. Litt enklere valg. Ja. Og ikke minst ikke på feilvente spillere nå. At vi spiller på de som er rettvente. Og som sagt, skal vi slå de flippene, så er det viktig at de er heller... Opps, der bommer vi på ball. Mikael, nå er det viktig å... Helt riktig, Mikael Lersbryggen. Klarerer er vi i tvil? Ut igjen. Få ballen vekk. For Ullevål sin del i denne delen av kampen, så må de må presse litt ekstra. De må gi full gas nå i 10 minutter for å ta tilbake styringen. Ja. Vi ser nå, ser det fortsatt litt høyt, men jeg er en mann mindre nå, så vi kan ikke gå like høyt i presset nå. Det tror jeg kanskje vi bør vurdere om vi også i kampen nå går noe lavere. Bra, Erik Andersen. Veldig bra stått opp på haft der. Her er vi Adrian Faye som får et rutinert frislag. Se på Nikita der nå. Jeg tror i en sånn kamp som nå, som det er åpner seg opp litt nå, så kan han gjøre veldig nytte for seg. Og får en rutinert corner. Får med seg en corner der. Best han kan gjøre i en situasjon der. Absolutt. Både bruke tid med tanke på utvisningen, ja. Og skaffe laget en stor målsjanse. Ja. Statistisk så nærmer vi oss et mål. 8 corner til Mjøndalen så langt i dag. Ja, jeg tror også Mjøndalen skal være bra på høyre corner i år. Med da både Serov, Vershagen og Tveter nå som står der nå. Det blir Tveteren. Serov! Nei, der gjorde Serov en sjelden bom på 1 meter. Han hadde plass over hodet på keeperen der, ja. Men han traff ikke der han sikta. Ops. Nå går vi litt grann høyt igjen, nå litt unødvendig å spille vår sjå. Så Ullevål kommer fint igjennom, ja. Kommer til en stor mulighet. Ja, vi går, jeg synes Mjøndalen nå... Jeg vet ikke om Dag-Erik vurderer en timeout nå, men jeg synes de går litt lett gjennom oss nå. Ullevål kommer rakt i banen. Ja. Fine spill på tvers, mens Mjøndalen forsvarer seg i lengderetningen av banen, ja. og da blir det lett å gå imellom. Jeg tror faktisk nå at Nikita Vershavin, som er såpass ballsikker og sterk nå, han kan egentlig bare fortsette å kjøre de løpet han har kjørt. Han går såpass lett rundt Andreas og skaper corner og skaper situasjoner. Så jeg tror det kan være... Nikita er absolutt en spiller som kan ta tak i ballen i kampens hete akkurat nå. Ved Andersen som dropper hjem. Da blir vi litt presset igjen her nå. Ullevål presser, ja, og Mjøndalen, ja, blir feilvent. Ja, og litt stillestående. Det er alltid veldig skummelt i bandy. Og det er en nydelig mottak av Serov. Oi, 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 Serov setter den. Fantastisk prestasjon. Han er så kald i de situasjonene. Se hvordan han får med seg ballen. Avventer, nydelig høyre-venstre-finte, og setter den går rolig rundt keeper.
Det var en fin passning igjen fra Nikita Vershagen, som vi har snakket mye om i dag, som går hele veien gjennom til målskårer Alexander Serov. Ja, og da er det bare litt over et minutt igjen av utvisningen til Mjøndalen. Så hvis de klarer å komme ut av den utvisningsperioden med overtall, så er det sterkt av Mjøndalen. Og Mikael, bra. Det er viktig å få avklart ordentlig nå. Sånn. Det er Nikita som er rolig i situasjonen. Ops, litt for rolig kanskje, Andreas. Ja. Men da var Kristoffer Askheim satt stopp på den. Rutinert å ta et frislag der. Ja, nå vil de prøve å gå rundt på siden, de gjorde det i sted. Ops. Ballen blir liggende. Mikael Lerseløgen ser ikke ballen, men heldigvis så ramler det ut i ingenting. Jeg mener det er nok en gang heldig der. Ja, ja, ballen ligger og danser inne i feltet der. Tilfeldig at den ikke blir satt i et åpent mål. Jeg tror jeg mener det snart er fulltallig. Der kommer Kjomsland igjen i veldig stor fart. Rettvent. Og med Kristoffer, ordentlig passning der, nydelig. Og så er det bare å kjøre nå. Ikke noe tvile på nå. Ups. Det er Benny Gomru som vinner ballen der. Og en nydelig passning nå til André Anufrenko, som rutinert vender hjem der nå. Ny flipp fra Eirik Andersen. Litt dårlig mottak igjen. André har hatt noen litt... ikke så følsomme mottak. Da kommer vi ser Kjomsland hele tiden nå søke fart rettvent. Og kommer i stor fart midt i banen og blir droppet inn der. Ja, det virker som det er taktikken som Ullevål kjører nå, Andreas. Kjomsland skal drive ball, men han er også avhengig av å ha noen å spille opp i lengderetningen av banen. Ja. Mjøndalen forsvarer seg godt i sideledd, men de har blitt spilt igjennom i lengderetningen. Ja. Erik Andersen som blir litt stillestående med ball igjen nå. Kommer han akkurat som å se onkeren i gamle dager, dette her. Som da var Tom Andersen. Så nå har vi muligheten, Adrian Faye. Nå kan vi bare kjøre. Det er viktig, bra. Og så nå har vi tømt veldig mye folk i midtbaneleddet. Så er det viktig å komme i balans igjen. Ullevål presser frem en avslutning fra langt hold der, som de har full kontroll på. Ja da, ja da, ja da. Og André roer ned. Så der ser vi både Defmitt og gå på løp, og da er det alltid litt skummelt hvis vi mister den ballen. André, nå må du bestemme deg. Ikke spille. Kunne godt ha spilt den ballen litt før. Så Eirik Andersen er ballsikker der til Vershagen, som får muligheten igjen. Nei, det er Adrian Faye denne gangen. En nydelig, veldig nære en gjennombrudspassning fra Faye der, men der er vi igjen der, Andreas. Der går vi vårt bort med fire spillere. Ja, det er en sjansepassning i denne delen av kampen, og det blir tatt en timeout. Ja, og jeg tenker da, Erik, vi helt sikkert si noe om det nå. Det at når vi leder med fire mål, og det er en kvarter, så kan vi ikke gå oss bort med fem mann. Sånn som vi gjør i det siste angrepet der. Nei, det blir for sårbart når Ullevål får sjansen til å kontre, for det kommer til å skje. Ja. Og som sagt, Mjøndalen nå, ha kampen i lomma. Kontrollere kampen, være i balanse. Som blir gjort en periode nå, sånn som Nikita da har gjort flere ganger. Ta ballen opp, la corner. Få en målsjanse. Veldig lite risiko for kontering imot. Absolutt. Man har hele tiden laget på rett side og bør kunne stå imot et angrepsforsøk fra gjestene laget Ullevål. Mm. Så må de også snakke seg sammen på hvordan de, altså jeg, sånn som jeg ser nå, så er det nok det med hvordan de dropper inn Kjomsland sentralt, da, som han kommer i stor fart sentralt i banen, at man kanskje prøver å lese litt mer på den nå. Man kan koble seg på den. Står litt i veien. Det er lov det nå å være litt grann kynisk. Gå litt på kropp der. I Mjøndalen-drakt.
Ullevål på sin side. Det blir spennende å se hva de har snakket ja. Om i timeouten. Det er Ullevål nå som må gjøre grep. Mjøndalen leder jo med 4 mål. Er igjen et kvarter av kampen. Som sagt, Ullevål har fått litt mer moment i kampen nå. Men har ikke skapt, de har skapt noen halvsjanser, ikke de store sjansene. Det blir spennende å se om vi får mer løft fra gutta ja, i gult. Ja, ja. Bendik Sørensen, jeg tror det er lurt, sånn som, ja, nå ble det en feilpassning der, men også at vi kanskje ikke dropper for mye hjem nå. Og søker på oss press, nå er det farlig inn i boks der nå. Ullevål ja. Får med seg en corner der. Ja, litt skummelt nå for Mjøndalen. Er igjen akkurat et kvarter av kampen nå. Ullevål kommer fint rundt på kanten, men de har som regel bare med seg en spiller ja. Inn i boks, og det skal gå an å forsvare skal seg mot. Skal vi tro at nummer 19, Gadderud, det blir lang på Gadderud, må ned og blokke gutta. Den går akkurat over mål, det er ordentlig kanonkule. Og Peter regner med at det blir en, et høyt skudd igjen. Ja, han står veldig stående. Fint her, jeg tror faktisk han hadde vært på den ballen. Ja. Det virker som han har... I utgangspunktet ganske bra kontroll. Og Peter velger nå å kaste langt. Kan være greit nå. Og, oi, der er Ullevål heldig. En avklaring som går rett på blad til en Ullevål-spiller. Bra forsvarsspill. Nå må vi passe på bakre, Kristoffer. Du har ikke haffen din der nå. Bra, Tor Erling Tveter. Sånn, Mjøndalen får kontroll på ballen ved er Adrian Faye, som leier Nikita Vershavin selvfølgelig. Og prøver en ball videre til Serov, men Ullevål kjører igjen nå. Se om de dropper tilbake. Til nummer 4. Så nå prøver de å drive framover. Så er det viktig nå av Eirik Åsli at du... Bra takling av Stefan Oddgeirsson. Tor Erling Tveter rydder ja. Opp i den ja. Ballen som blir liggende ja. Midt imellom. Jeg tror det er Stefan som står opp skikkelig i en duell der. Bare står stille og tar ut spilleren. Og Libroen gjør det han skal. Renser unna. Mjøndalen velger fortsatt å gå ganske høyt, Andreas. Ja, det er spennende å se. Jeg liker ja, ja. Jo at de fullfører tanken sin. Ja. Og ikke blir påvirket. Men nå kommer Ullevål. Nå er det Tjomsland igjen som vi snakket om. Men utenfor. Så lenge vi klarer å få Tjomsland ut der, så er jeg ikke så bekymret. Nei, det blir nøkkelen for Mjøndalsdelen ja. Å forsvare midten. Ja, ja. At du får det breit ut. Og det er en fantastisk fin passning. Corner. Nytt hjørneslag fra venstre. Ja, rutinert der å skaffe og dra med oss en corner på den situasjonen. Det går et minutt av kampen nesten på en corner, og Mjøndalen er i balanse. De får tilbake pusten og kan ja. Konsentrere seg. Det er Tor Erling Tveter nå som får den. Han har som sagt vært heit fra venstre i år. Det blir Tveteren, det blir Tveteren. Og Andrej, ja da! Mål på returen. Der ser vi igjen. Det tror jeg var game set and match, Andreas. Det er først Andrej som får den, og så er det Serov som følger på. I sted så bommet han fra en meter, og nå satt han fra en meter. Det er godkjent uttelling. Nok en gang målskårer Alexander Serov. Ja, og han har vel vært kanskje Mjøndalens viktigste spiller i dag. Han har vært, han har vært veldig, veldig god i dag på store deler av kampen. Han har vært en skikkelig... Han er jo med litt i trenerteam i år og har stått frem i dag som en ordentlig leder på banen, synes jeg, Alex. Som kanskje hadde en litt tung sesong i fjor, men som nå i dag virkelig har brettet opp armene. Han gjør jobben sin også. Ja, jeg har gjort en kjempedefensiv jobb i dag. Både offensivt og defensivt. Ja, og i forhold til før da, så har han kanskje flere assist enn det. Nå er det viktig å ikke invitere de inn nå. Bra.
Ops, vinne binden er viktig for Mjønner. Det er å få satt stopp hele tiden nå, og så få vinne i situasjonen igjen. Erik Andersen prøver på en ny flip. Det er Ullevål-forsvaret vært usikre på i dag. Det er Bendik Omre som kommer. Skal du gå på et skudd da? Bare litt mer bestemt der. Ja. Gikk det opp, opp igjen nå. Så vi er balansert nå. Og det er Nikita Versavin som gambler på en brytning der som kan bli skummelt. Ut i det rommet som han forlater. Tveteren står... Bra, utrolig bra keeperspill, Andreas. Ja, PT har vært fantastisk i, ja, i kampen. Ja, offensiv. Han står, han tør skikkelig å komme ut. Skikkelig offensiv keeperspill og ut, og ut og blokkere. Da har vi Erik Åsli nå, som får en kjempemulighet nå. Hvis han bestemmer seg nå, Erik pleier å ville spille ball. Han ville ta en klubba skrisko i tillegg. Han vil gjøre det lekkert der på ja. Stillingen 6-1. Så... Nei, vi gjør fortsatt en god jobb her nå. Nei, Manuelsson som bommer på den siste avgjørende passningen der. Har ikke det vært litt av Ullevåls greie i dag, Andreas? Det der er mye bra spill, men så bommer de på den siste avgjørende passningen. Det er veldig lite som skal til, og det er nok veldig lite som også skiller de to lagene sånn egentlig i spillet i dag. Mm. Resultatsavla er jo... jeg synes snakker for seg selv, men... Ja. Det er liksom det lille som mangler for at Ullevål skal slå igjennom forsvaret til Mjøndalen i dag. Så ser du viktigheten å ha en spiller som Serov som på en måte på mange måter avgjør kampen i dag ved de sjansene han får da, som han setter og bruker den tiden han trenger når han får en mulighet. Bra Åsli, viktig Varbo. Der tar vi nok en gang sjanser i passningsspillet vårt. Ja, nå får vi muligheten. Nå får vi muligheten. Nå er det brudd på brudd og her. Kaos på banen. Og siden at andre velger den løsningen der, at de kan velge Bendik Sørensen på andre siden der, for han hadde hatt gate inn. Og gjennombrudd. Og så er det viktig. Se, Barbo da gjør en kjempe... Skjønner det at han må hjem fordi han ser Nikita Versagin oppe. Og lojalt stikker hjem med en gang. Så nå er det litt oppe til midten her. Men nok en feilpassning fra Ullevål. Bragela rydder opp. Bruker beina på å holde ballen i spill. Opps! Den der, der mener Mjøndalen at spilleren løfter skøyta. Vi får se den reprise, skal vi se her nå. Det kan se sånn ut at nummer 36 løfter den skøyta og slår passningen videre. Uavhengig men så det, er Tjomsland sikker alene med keeper og setter den ballen. Setter den kaldt og rolig i mål. Så. Det blir også registrert passning på målet. Ja, skøytepassning på målet. Fra Helgaker, og det er jo interessant. Ja. Oi, der får vi muligheten. Hva er det, straffe? Der får vi en straffe. Nå var det en reaksjon fra Ullevål her, hørte jeg nå. De var ikke helt happy med det som skjedde der. Men jeg synes det er en ganske klar situasjon. Spilleren ser ikke på ball i det hele tatt, og tar ut spilleren. Innenfor 16. Ja, det er straffeslag. Ferdig snakket. Og hvis de vil nå snakke, så... Dommer diskuterer hvem som skal ut. Så jeg tipper det er Serov som går frem for å skyte den straffa. Han har hatt en god dag i dag. Har ikke skyttet så mange straffer før i år, Andreas? Nei... Bjøndalen bomma jo på straffe mot Solberg også. Ja, midt på keeper. Nå som sagt, ofte er det sånn at de som har hatt en... Altså, ser om hva jeg har hatt en god kamp i dag. Ser om han setter den lavt i hjørnet, eller om han går for en litt høyere variant. Og det er en svak straffe, ser du. Ja, veldig svagt. Veldig svagt også, og...
Du hadde rett på lavt. Ja. Det var midt i mål. Jeg synes han kanskje de siste årene har på en måte slitet med å få høyde på straffene sine. Nøye nå, Johan Barbo. Det er viktig å holde ballen i laget. Det er viktig å få brudd nå. Erik Åsli løser den ganske greit. Ja, bra det av Mats Førdo der, som på en måte Tor Erling Tveter som satser på en litt lengre passning nå. Så blir det strekk i laget for Mjøndalen nå, så er kanskje savner kanskje nå som vi snakket om i stad, at Nikita Vershagen nå tar tak i kula litt nå, og så rett og slett kjøre litt, Andreas. Det er helt naturlig at Ullevål velger lange passninger, lange baller nå på slutten, men det overrasker meg litt at Mjøndalen blir med på å slå den ballen tilbake. Ja, og da bommer vi i defensiven. Ops, den blir farlig, den blir farlig. Ikke ta den der nå. Blir presset ut. Ja, bra forsvarsspill. Utkast fra mål. Ja. PT setter i gang Vershagen. Ja, det er Johan Barbo nå. Johan Barbo. Vershagen, som setter Vershagen opp i en litt vanskelig situasjon. Jeg savner nå kanskje at Mjøndalen kjører litt rake løp nå, og så ut mot cornerflagg. Så får laget corner, lager innslag. Mål kommer fort i bandy. Nå veldig viktig der at vi klarer å få med oss den. En feilpassning som, som blir redda igjen der. Ja. Vershagen som da, nå får vi se på Nikita nå. Nå, den er veldig, veldig bra, og så kan jeg Bendik Sørensen nå bare kjøre. Og et dårlig mottak. Og nå må vi tilbake i defensiven, Mjøndalen. Nå kommer det sikkert et langkast. Det er vanskelig. Der er vi litt, synes jeg, litt sløve der til å komme oss tilbake. Heldigvis er Kristoffer Askheim oppe og støter der. Og så ikke for mange mann med nå. Rutinert Serov. Det er synd. Og så må vi... Jeg hører tredjeblenket til Mjøndalen nå, kommanderer spillerne hjem, og det er utrolig viktig nå. Det er ingen grunn til å stå høyt nå. Det er bommer, ser du på taklinga. Der har det skjedd et eller annet utenfor bildet, Bent. Ja, det var Serov og nummer 6 eller 9 som kolliderer. Som vi ser hva som skjer der nå. Det blir et frislag til Ullevål. Jeg ser at treneren, keeperne, nei, dommerne tar seg en prat. Vi hører det er uenighet på benken her nå. Det var ikke noe stor situasjon. Altså, nei, det er vanskelig for oss. Ja, det virket som det var litt feilskjær der, og det var på en måte litt sånn mer en kollisjon enn en takling. Så dommerne, jeg vet ikke hva de diskuterer nå, altså mener de at det er en utvisning? Det virket ikke på meg som dommeren ordentlig så hva som skjedde. Har vi muligheten til å få se en repetisjon, eller? Ja. Ser... Kom igjen, gutter! Still om! Det ser ut som det blir en utvisning på Serov der. Ja. Det kan sikkert forsvares, men jeg synes det var en... det har vært verre situasjoner i kampen enn den. Rødt. Nå vil Ullevål mener å prate på benken om at de vil ha rødt kort for Serov i en sånn situasjon. Det synes jeg er litt spesielt. Jeg skjønner det. Da er det stille her, begge sider. Sånn, er det litt uro på benken med fjerdedommer som på en måte prøver å få litt ro på benken.
Så. Ja, det er 2,5. Når dommeren blåser i gang nå, så sier dommeren at det er 2:50 igjen. Alexander Serov får en 10 minutter for usportslig opptreden der. Ja vel. Hva var usportslig med den opptreden der? Der igjen er det vanskelig for oss her oppe. Ja, da. Jeg trodde det var taklinga som ble tatt. Ja. Og da skulle det jo vært en... Da skulle det jo vært en beintakling eller en takling. Ullevål velger også å spille ballen tilbake til Mjøndalen. Det var litt rart. Men da har det sikkert skjedd ting som ikke vi har sett. Ups. Nå er det stor uenighet nede på benken nå, hører jeg, om hva som skjer, men kampen er nok kjørt nå. Ja, vi er inne i tilleggsminuttene, og PT kaster en ball rett opp i banen. Til da... Da er det viktig å komme seg på rett plass igjen og ikke stå og rope dommeren nå, gutta. Tor Erling Tveter står som en bauta, men avklarer. Flott takling. Vi nærmer oss slutten her, Bent. Hva tenker du om andre omgang så langt? Det har jo vært veldig for to forskjellige omganger. Mye mer åpent i andre omgang. Mer tut og kjør. Hvor da Mjøndalen kanskje har vært heldig en del. Om ikke heldig, så i hvert fall dyktige i en del avgjørende situasjoner. Ja, og nå ser vi det blir et enormt klabb og babb inn i egen 16 meter her, som Bjøndalen får et frislag. Og Kristoffer Askham skal bytte kølle, eller er han sliten, Andreas? Han var signalisert et eller annet ut her i hvert fall. Kan nok være begge deler, men det ser ut som han får med seg en ny kølle. Ja, ny kjepp ut. Og han ser han litt seig i draget nå. han tar lange klyv nå i det 93. minutt. Ja, og så ser vi jo det viktigheten da å ha på en måte enkeltspillere som er gode. Der får vi Nikita Versagin som vinner ballen. Og helt riktig der. Ja, en litt dårlig avslutning, men... Der jobber vi bra med Johan Barbo igjen. Johan har hatt en god kamp i dag. Får med seg et frislag der. Så jeg som sagt, viktigheten da å ha en Serov på topp som på en måte har den der lille X-faktoren og som gjør mål da på de litt situasjonene som kanskje Ullevål ikke har gjort på i dag. Som da, og så har Mjøndalen som sagt gjort en god taktisk kamp, synes jeg, særlig første omgang. Overrasket Ullevål med høyt press og traff veldig på det høye presset. Den taktiske vurderingen som ble gjort før kampen ser ut som har truffet 100%. Ja. Og der glir kampen ut, og da vinner Mjøndalen 6-2. En fortjent seier, kanskje litt stor, men alt i alt en fortjent seier. Alt i alt så er det fortjent seier til Mjøndalen. Olsen på hjørnet har vært med på kåringen av dagens beste MIF-spiller. Og dagens beste MIF-spiller, det er nummer 10. Alexander Serov. Soleklart. Han kan kose seg med en god middag på Olsen på hjørnet. Det kan også anbefales til andre, Andreas. Nydelig pizza der. For alle som bor i nærheten av Mjøndalen og Drammen, ta en tur på Olsen på hjørnet og nyt en god pizza. Ja, og et veldig hyggelig sted med hyggelig personale. Ja, absolutt. Nei, da sier vi etter hvert takk for oss, Andreas. Jeg synes, som sagt, spennende kamp som levde. Selv om Mjøndalen hadde en klar ledelse, så var kampen jevn hele tiden. Fair spilt kamp, synes jeg. Ingen stygge taklinger. Ja, rett og slett en morsom bandykamp. Tett og fint oppgjør i dag.
Og med det så takker vi for oss her i studio. Tusen takk for at du fulgte sendingen hjemme i sofaen eller på toget eller hvor du har vært hvis du ikke har vært på Vassinga i kveld. Mm. Neste kamp er allerede på søndag hjemme mot Røa. Spennende kamp det, Andreas. Absolutt. Avslag 1600. Takk for oss.